Nikolai? Hva er det du driver med oppe så sent? Du skulle lagt deg opp flere timer siden. Klokken er 9:50. Jeg veit da, men jeg bare klarer ikke å tenke når jeg sover. Jeg skjønner hva du mener, men hva er det du tenker på egentlig? Nei, nå er jo året snart omme, og jeg kan liksom ikke komme på enda en høytid som vi kan lage en hit om. Nå er det jo bare sånn julegrøt, julebrus og julebord. Hva var det du sa for noe der? Nei, jeg sa bare at nå er det liksom bare julegrøt, julebrus og julebord. Ja, det var faktisk ingenting. Men sånn helt seriøst, du burde faktisk få deg litt søvn, for du begynner å få ganske sånn markante ringer ut av øynene. Ja, men da blir det ikke noen penger til julegaver i hvert fall. Jeg er et geni. Vi kan tjene penger på en ny høytid. Vinteren er kommet og jula er nå. Vi har samme akkorder med bjelleklang på. En tid for litt dyp nostalgi. Jeg vet ikke hva det vil si. Vi kan sette jul foran alle slags ord. Vi stemning til liten og svor. Julegrøt, julebrus og julebord. Vi har julemelk, juleshorts og juletor. Og julen den ringer inn. Kling, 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 kling. Det er jul. Her får du låta som gir deg rett stemning. Skia på taket er dekt med presenning. Reker og hvitvin, det kaller sin hemning. På brygga vi griller og steker oss fast. Da hjelper det med Robert Nikolai? Hvorfor sitter du og gråter? Bare tenk på alt vi har gitt til norske folk. Du tenker musikalsk, ikke sant? What else? Nei, du hadde jo en ganske rørende statistrolle i Hotel Cæsar. Det er sant. Det kunne faktisk vært den, men jeg tenker musikalsk. Ja. Anyways, det jeg vil si da, det er... Vi vil egentlig ønske alle sammen en god jul.
Og jeg tror det er ekstremt viktig at man ikke bare tenker på Jesusbarnet, men også Allah-barnet og Buddha-barnet også. God jul. Ok, jeg tenkte vi skulle telle ned og si god jul. Ok, 1, 2, 3. God jul!